Hei, hei. Hei, Martha. Hyggelig. Fristen. Hyggelig, ja. Hva driver du med? Jeg jobber i NRK. Ja. Jeg jobber med litteratur. Leser romaner i arbeidstida og snakker om de. Ja. Og du da? Jeg driver med filosofi. Jeg studerer filosofi på Universitetet i Oslo. Får du lese noe skjønnlitteratur i tillegg til alle faglitteraturen da? Det blir ikke veldig mye tid til det. Nå har jeg jo en familie som prøver å oppmuntre meg veldig til å lese skjønnlitteratur. Morari? Ja, nei, kanskje spesielt faren min. Ok. men det er lite tid, ja. Og jeg har så mye annet å drive med å lese. Hva syns du om den eldre generasjonen fra foreldrene dine i sin alder og så lenger utover? Min erfaring, jo eldre jeg blir, er det at eldre har vært veldig viktig for å veilede meg og for å gi meg livsråd. Med det sagt er det ikke det at du er vis bare du er eldre, men eldre mennesker har veldig ofte erfaringer og referanser som kan være veldig viktig for de yngre å bruke som referansepunkt og som veiledning i sitt eget liv. Jeg tenker jo at det egentlig går begge veier, og når du snakker så tenker jeg tilbake på min egen ungdom. Altså, jeg og mange med meg var egentlig veldig sinte. Og nok ikke så veldig åpne for å lære så veldig mye av min foreldregenerasjon. Da. Jeg merker egentlig mindre av det nå, kanskje bortsett fra på ett nivå. Og det er jo når det gjelder den digitale revolusjonen, som jo kom når jeg var voksen. Det er jo veldig sant at den digitale utviklingen skaper store barriere mellom generasjonene. Men jeg tror som regel at den eldre personen har erfaringer og referanser som gjør at visdommen å hente ut derfra er større. Men når det gjelder spedbarn og barn, så opplever jeg noe helt annet. Så for eksempel akkurat nå, så er det ingen objekter i min erfaringsverden nå som jeg ikke kan gjette meg frem til hvordan det er å interagere med. Men når jeg er rundt barn, så opplever jeg at de hele tiden er i en verden hvor de ikke vet det. Og det gjør at verden hele tiden fremstår som veldig mystisk og ladd med mening og verdi. Og jeg opplever at når jeg er rundt barn, så gir de meg tilbake det blikket ved at de ser hele tiden verden med nye øyne og gir meg muligheten til å trekke meg ut av de forkunnskapene jeg har om verden. Og så se verden med nytt blikk. Jeg følger deg på det med små barn. Men så tenker jeg det er nettopp den der interessante forskjellen på å være barnlig og å være barnslig. Fordi at jeg tenker å være barnlig, det er nettopp å bevare det der intuitive og nysgjerrige og undrende i møte med verden. Mens det å være barnslig er jo på en måte å ikke klare å bli voksen. Og det er jo kanskje også en ting som er vanskelig i vår tid. Og for min egen del, så tenker jeg at den gangen jeg ble voksen, det var når jeg fikk mitt første barn. Da var det alvor. Jeg er helt enig, og det minner meg om Peer Gynt. For i Peer Gynt så er jo en rød tråd gjennom hele Peer Gynt, er jo det at Peer Gynt alltid har en utvei i alle avgjørelser han tar. Han har alltid en måte å komme seg unna valget sitt. Han må ikke stå 100% rett for det han gjør. Men det gjør også at han blir aldri et menneske til fulle, og ender jo også da i støpeskjeen. Så det å bli voksen, og det å vokse opp og bli og ta plass blant de eldres rekker, handler på en måte om at man gjør noe litt absolutt, eller at man har en slik absolutt livssituasjon. I mine ører så er ikke du en veldig typisk ungdom, og det gjør jo at hele dette med generasjoner er jo også en ganske sammensatt ting da. Som du sier, så er det nok veldig fort gjort at mange ting er mye mer sammensatt enn man først tror, og det må man ta regning med. Og så har det vært veldig hyggelig å snakke med deg, og veldig interessant samtale. Og kanskje vi møtes en gang senere, så kan vi fortsette samtalen da. Veldig hyggelig å snakke med deg også.